Amalie, men det er da en sann historie. Skal vi se om vi kommer frem. Her får dere da se litt om bakgrunnen. Dette er en generasjonsbolig som befinner seg på Mindre i Bergen. Den er bygget i 1986, 256 kvadratmeter, 3 etasjer, 13 rom, 2 leiligheter. Barnevernet hevder enkel standard og mente at dette ikke var et sted som et lite barn kan vokse på. Hun assisterer da leiligheten. Den var nyoppusset for 200 000 kroner. Den hadde ikke varmekabler i alle gulv. Det var et problem, ifølge barnevernet. Skal vi se. Den var sant. Her ser dere litt av familien. Det var et barn som er halvt kinesisk og halvt norsk. Norsk bunadsfamilie. Der borte ser dere da 3 barn. Det er da mine barn. Det er far til mitt barnebarn, og det er hans bror, og det er hans søster. Alle 3 er harmoniske. Den ene er musiker, geokjemiker og lærer. Den andre er tegner og fotograf. Og den siste, hun som sitter på skulderen, hun er interessert i kjemi og matematikk, og i tillegg til det svært sosial. Det er ingenting der som skulle indikere at noe er problematisk, snarere tvert imot. Den andre delen av familien er fra Shanghai. Det er da en utmerket dame som har høyskoleutdanning fra Shanghai, og som kommer fra en sirkehandlerfamilie som da har gjennomlevd relativt mye siden 1930-tallet. En revolusjon, 2 kriger, en kulturrevolusjon osv. Men en i utgangspunktet ekstremt ressurssterk familie. Det er bakgrunnen. Så skal dere få noen facts. Vi har et barn som er født på Kvinneklinikken i Bergen i september 2011. Foreldrene får reise hjem etter mindre enn 48 timer på alt, nemlig alldeles strålende, både med barn og foreldre. Helsestasjonen kommer på tidlig hjemmebesøk, alt i år. Barnet vokser, svært godt, alt er fint. De kommer tilbake til kontroll på Kvinneklinikken etter 3 uker. Det er far som tar seg av stell av barnet i sin helhet, for mor har en kinesisk sittemåne. Barnet går til alle kontroller. Mor har fødselsdepresjon. Det er riktig. Helsestasjonslegen skriver i desember 2011 blant annet at barnet har fin psykomotorisk utvikling, gir god kontakt, foreldrene er flinke til å stimulere barnet, fort og godt, alt det som det skal være. Men helsesøster er i motsetning til legen bekymret. Hun er bekymret for mors merkelige kinesiske skikker og for fars fremtidige evne til å stimulere sin datter. Han var enkel, ifølge helsesøster. Hun sender en bekymringsmelding til barnevernet. Noen for øvrig gjør det stadighet. Men der skriver hun at far har fint samspill med sin datter. Barnevernet velger å følge barnet og ikke gjøre noe som helst. Så klager helsesøster etter at de da hadde vært der i desember 2011, og barnet hadde den fine psykomotoriske utviklingen og ga god kontakt, og foreldrene var flinke til å stimulere, så påklager helsesøster til barnevernet at de ikke har gjort noe. Og da sender de av gårde et team for å besøke foreldrene. De har fått beskjed om hva som er problemet, nemlig fars enkelhet. Han er for øvrig kvalifisert av mennesker som en god magin. Opphold på mor- og barneinstitusjon, Sunnmansk i Bergen. Det er frivillig, og de må søke. Men hvis de ikke søker, så kommer barnevernet til å heve sin røst. Det var en tvang de ikke hadde lov til å takke med. Ved ankomsten til Sunnmanske 22. desember 2011 får foreldrene beskjed om at de må skille seg. De får også beskjed om at det er 2 utganger av oppholdet på Sunnmanske, som da er skissert til å vare i 8 uker. Det ene er at mor får omsorgsrett. Det andre er at barnevernet tar barnet. Far er sjaltet totalt ut. Far har da i hver eneste dag dette barnet har levd, så er det far som har tatt seg av barnet fra morgen til kveld. Det har han altså gjort i et fint samspill. Barnet har utviklet seg fint psykomotorisk, gitt god kontakt, og så videre. Men likevel så har barnevernstjenesten bestemt at han ikke skal ha noe med barnet å gjøre i fremtiden.
Vi har bedt om referat fra dette møtet. Det eksisterer ikke. Vi har bedt om å få vite hvem som har kommet med det vedtaket som de da åpenbart har gjort. Det har vi aldri fått vite. I ettertid så har vi prøvd å bortforklare og komme med masse andre forklaringer. De tilbyr på det samme møtet at de skal skaffe mor ny leilighet. Mottaker nei. Pussy. Noen flere facts. Det finnes altså ikke noe referat. For meg, som i tillegg til å være beste for oss, er statsarkivaren i Bergen, og derfor er opptatt av dokumentasjon, så er dette pussy. For dette er nemlig ikke i overensstemmelse med forvaltningsloven, ikke i overensstemmelse med arkivloven. Det finnes altså ingenting som forteller hvem som har bestemt at far, som altså hadde tatt seg av sin datter 24-7, plutselig skulle bort. Det er altså et udokumentert, hemmelig vedtak. På Sundmanske, når de ankommer der den 22. desember 2011, så skal alle rutiner endres. For nå er det mor som skal overta stedet, i hvert fall det meste. Far skal ikke lenger sove på samme rom som mor og datter. Mor snakker engelsk, ikke så veldig bra, men engelsk, og Shanghai-dialekt. Den veiledningen hun får på dette glitrende tiltaket, det er brosjyrer på norsk. Tolk bruker de på møter, men aldri under veiledning. Så kommer Sundmanske opp og hevder at barnet får for lite mat, og sender familien på helsestasjon. Det viser at barnet har lagt på seg 50 gram mer per uke enn det som er normalt under perfekt BMI. Familien drar til barneklinikken for å undersøke symptomer på ryggmargsbråk, for det har nemlig far oppdaget at det er mulig at barnet kan ha det, og de får det utredet. Overlegen finner barnet i perfekt stand. Samme dag har de også besøkt farfars arbeidssted, der en rekke personer har sett en sprudlende, blid og smilende jente i god stand. Blant de som så henne var lærerutdannede folk og spesialpsykologer. Og sykepleiere. Dagen etter dette så fattes det et akutt vedtak om overtagelse etter barnet. Vi må innrømme det at det kom som lyn fra klar himmel. Her har vi altså en attest fra overlege doktor Med i barnesykdommer som har sett på barnet den ene dagen i perfekt stand, den neste dagen så fattes det et vedtak om akutt overtagelse av dette barnet. Så er det neste spørsmål som statsarkivaren da er opptatt av. Hvor er dokumentasjonen? På Sundmanske så har man da filmet foreldrene fordi at man skal bruke filmen til å veilede. De har aldri fått se disse veiledningsfilmene. Men når saken nå er kommet så langt at det er blitt et akuttvedtak, så ønsker vi å få tilgang til dette materialet for å kunne se om de påstandene som Sundmanske kommer med er riktige. De påstår nemlig at barnet er påfallende stille. Det har ingen andre vitner sett. Og vi har haugevis med videoer som viser det motsatte. Men de har videoer. Men de videoene har de ødelagt. Når de har skrevet sin rapport, så har de tilintetgjort hele grunnlagsmaterialet for denne rapporten. Hvor i all verden er da muligheten til å imøtegå dette? Så kommer på toppen av det hele, når vi kommer i fylkesnemnda, for den havnet vi. Da får ikke vi en gang lov til å legge frem våre egne videoer. De videoene som viser at alle påstandene i rapporten er sprøv. Nei, det er uinteressant. Det eneste som er interessant er å høre hva de ansatte på Sundmanske sier. Her er det da egentlig dokumentet på en annen sak, samme institusjon, akkurat samme konklusjon. Her ber advokaten som sitter rett her nede om å få utlevert disse filmene før de er ødelagt. Men da er det viktig for dem å ødelegge det, og de innser, eller de antar at det ikke er etisk riktig å oversende filmopptakene til advokaten som skal bruke dem til å se om rapporten er riktig. Fantastisk. Jeg har påklaget dette til Riksarkivaren. Riksarkivaren har nedlagt forbud mot å ødelegge disse filmene. Men bare i offentlige instanser, institusjoner, private, får fortsatt lov til å kaste. Det er åpenbart ikke i overensstemmelse med forvaltningsloven. Ja, men jo. Så har vi altså da disse effektene, siden man skal ha tilintetgjort dokumentasjonen. De hevder i rapporten at foreldrene uten lærerne, men begge disse foreldrene her har høyskoleutdanning. Begge foreldrene har attester på at de er jævla gode på å lære. Så er de veldig bekymret for at dette barnet har flatt bakhodet.
Og det mener de kan skyldes dårlig omsorg. Men flatt barbode er noe du finner hos 750 millioner kinesere. Og det er like arbeid som blå eller brune. De hevder at de har gitt omfattende veiledning på mor ved hjelp av tolk. Vi går jo alltid til tolketjenesten i Bergen. Og der ser vi at de aldri har brukt tolk i hele tatt ved veiledning. De hevder at barnet var stille. Men de sa ingenting om hva dette eventuelt kunne skyldes. De har et far som hadde hatt all omsorg og tatt fort. At det var alt for varmt på rommene. At søvnen ble uroet. Og alt tyder altså på at barnet var stresset av det de hadde gjort på institusjonen. Det tar de overhovedet ikke opp som noe tema i hele tatt. I tillegg til at vi er ganske sikre på at det ikke er riktig. Barnet var stille. For alltid når farfar så dette barnet, så var han i hvert fall strudlende. Og meget utproduserende. Foreldrene ble altså nektet å vise de videoene som demonstrerer et ualminnelig kvikt og lydproduserende barn i fylkesnettet. Så tok vi saken til NRK Brennpunkt i 2013. Hvis dere går inn og ser skjulte bånd, som da ble vist 22. april 2014, så får dere se noen av videoene i tillegg til en del andre ting. Programmet tar opp problemet med de sakkyndiges rolle, de som sitter vekselvis på begge sider, en gang som dommer, neste gang som utreder, og for samme kommune. Den personen som er satt i fylkesnemnda i vår sak hadde mottatt 592 000 kroner fra Bergen kommune det året. Tre spørsmål i tilknytning til denne saken er reist til Stortinget. Der svarer statsråden hele tiden at i Norge har vi gode lover. Det var ikke det når ikke det ble fulgt. NRK fortsatte undersøkelsen i regi av NRK Fakta. Det ble lagt frem en serie med artikler høsten 2014. Alle sagt at vi er nødt til å lage frem for fire eksperter, to av i hvert fall en er her i salen i dag. Alle fant grove feil innenfor sine spesialfelt. BBC har fått en interesse for dette og laget en dokumentar, hvor det også da vises flere videoer fra dette sakskomplekset. NRK varsler nå at de holder på med en oppfølger, og dette gir mye publisitet, men det gir dessverre ingen løsning. Her får dere da lov til å se hva som skjer når et barn blir tatt av barnevernet. Den øverste røker, men det er min datter som nå er 16 år. Hun lå på persentil 95. Det andre er da mitt barnebarn som følger samme kurve, inntil hun havner i fosterhjem, og da har hun omtrent ikke lagt på seg. Nå, i en alder av 5 år, så er hun omtrent like stor som min datter var da hun var 2. Hun har mistet 3 år i fysisk utvikling. Jeg er overbevist om at dette er vanlig. Foreldrene får se datteren sin 6 ganger i året. I alt 15 timer. Jeg er heldig. Jeg får lov til å se henne 9 timer i året. Vi hadde 15 timer. Men nå er det blitt redusert. Hvorfor? Fordi vi hadde fått tente på den. Det går fra. Så skriver vi her, og den enkle faren som de da var redd ikke kunne stimulere datteren sin, han har altså vært selv høyskoleutstudier, og han er kvalifisert for mesterprogrammet. Snakk om forvaltningssjø. Så hva blir da resultatet av dette her? 15 millioner av skattebetalernes penger skal gå til barnevernssystemet for denne Amalie, 15 og 18 år. Og de som henter ut pengene, det er fosterforeldrene, det er noen psykologer, tilsynsførere, jurister og barnevernet. Men de får ikke tilstrekkelig med penger til at de kan gi henne språk, religion eller kultur. Noe som hun har krav på etter barnekonvensjonens paragraf 30. Foreldrene har nemlig bestemt at hun skal ha både tilgang på norsk og kinesisk. Hun er buddhist. Velsignet buddhist. Det første barnevernet ønsket å gjøre etter at de hadde tatt henne var døpende. Hun har ikke fått kulturen sin. Og hva skjer dette med barnet? Nå er det 8% sannsynlighet utenfor statistikken for at hun skal få høyere utdannelse. Det er 40% i befolkningen, i vår familie, det er det nesten 100. Man har nå greit å plassere henne inn i et system der det er 8 ganger så høy risiko for at hun begår selvmord. Det er 8 ganger høyere risiko for misbruk og vold. Hun har altså fått redusert vekst. Hun har fått langt høyere sykdomsrisiko enn tidligere. Og det er 51% sannsynlighet, fortsatt utifra statistikken, for at hun vil få en psykisk lidelse. Ja. Hva kan vi gjøre med det? Jeg informerer. Jeg protesterer. Jeg demonstrerer.
ved slåss. Jeg har sporet at jeg skal slåss mot barnevernet til jeg dør. Og jeg tror etter hvert at de skjønner at jeg mener det. Så er muligheten at de kan gi opp. Ganske mange gjør det. Er dere klar over det at mellom 11-12% av alle foreldre til barnevernsbarn som dør har tatt livet av seg? Det er 10 ganger så mye som i Nova. Og kan noen på ramme alvor mene at dette er barnets beste? Det er spørsmålet. Hva vil dere gjøre?